so hard and got so far. But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even Du kan gå først da. Du kan gjerne gå først, ja. Jeg skal lede så langt, eller? Ja. Et sånn epletrinn, da. Ja, det var litt glatt, ja. Ja, men her er fin, ja. Og bedre skal det bli. Se frem til den der kløfta, så den er fin. Kanskje man får sol. Kan gå litt forbi deg, Anastasia. Ja. Men jeg er litt sånn satt meg litt fast her. Det er fast, da. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal komme opp. Nå har jeg brukt trinne her, da. Åja, bruker veier nå. Sitt fast. Sitt fast. Ikke juks, ikke juks. Kom igjen. Det gikk. Jævlig, kom igjen. Nei, altså, jeg vil ikke bruke trin. Der, ja. Å, der er fin, ja. Den er fin, ja. Den er fin, ja. Jeg må klare et stykke her uten trinn, det blir... Det er gøy. Gjør jeg det, egentlig? Opp her, kanskje? Kom an! Yes, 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 yes! Yes. Yes, yes, yes. Ja, der, ja. Ja, det er litt... artig. Der, ja. Ja, ja, ja. Du kan ikke gå ned og ta med veien der. Eneste veien er opp. Nei, jeg går ikke ned der, nei. Jeg går litt forbi. Ja, det kan du gjøre. Du er ikke sliten, vel? Nei. Bare litt sånn... Litt skremt? Litt sånn shaky. Shaky, litt shaky. Litt krevet. Ja, men det satt fint her. Ja, men du hadde klart, så du hadde ikke helt klart uten min hjelp også, hvis du bare, ja. Ja da. Tok det litt tid da. Ja da. Jeg har ikke lyst til å klatre uten min trinn, altså. Går det da? Går det da? Nå grep her, da. Der er grep, vet du. Ah, der er grep, come on! Come on! Come on, come on! Der er fin, ja. Ja, da er det slutt på trinn, ja. Akkurat. Nå er det bare friklatring som gjelder. Men hvor er det da? Ikke lov. En juks. Nå kommer det en deilig bris her. Ja. Det gikk første gangen, så brukte jeg trinn hele veien, fordi jeg visste ikke hvor vanskelig det var. Ja. Men nå, når jeg vet, nå kan jeg bare... Kan jeg bruke litt mer fjellet, vet du?
när jag vet att jag klarar det uansett. Här kan jag bruka som Alex, vet du. Gör det sån ut då. Du har sett han. Ja, han bara han gör sån. Han har hon sån i dig sån. Ja. Och så in i dig sån. Och så rör sån. Och så bara upp. Har du ju tekniken, vet du. Fel sko och sånt sätt. Men jag kan prova. Vad satt fast hon där, ja. Ja, vad det. Okej. Come on. Tänk. Du är så sån. Tummer dit, ja. Det är väldigt mycket sån... Vi sparar väldigt mycket kräfter på att bruka hodet. Ja. Där, ja. Det är inte bara fysik här att finna ut. Ja. Det är mycket... hodet. Faktiskt tänker jag. Come on. Nej, come on. Svarte. Ah, nej. Du kommer om för du ja. Come on. Come on. Håll. Håll. Come on. Gjux, come on. Bruk fjellet, ikke gjux. Hallå. Ja, det går bra. Lite runt, ja. Ja, det går bra. Det är så lätt kan det inte. Men det var en ganska enkel parti där, de var trimma. Tryckte det blir värre. Ja, det blir lite lite tuffare parti längre upp. Ja, men det var fint alltså. Där är det kan nog klättra på fjället ute. Ja. Välg grepp alltså. Du går här? Nej. Ja. Vill du gå på här? Jag tror jag vill gå på här. Okej. Okay. Nej. Vill du prøve krøllen? Men det här är fast då. Ja, det är fast. Socialt lite, socialt. Så vi kan koble meg på... Man kan koble det her, da. Kan ja. Vi... Gå opp der, ja. Du kan prøve, ja. Jag ska inte leva nu. Det är rätt ärt. Det var lite långt. Långt. Ja, vad gör du nu? Karate kick. Där ja. Ja. Det går. Så hvis du har slitt nå, da er det best å snu. Snu nå. Skal ikke snu, men jeg får i hvert fall skygge nå. Det er jo greit, da. Det er veldig greit. Ja, det er den fine kløfta, ja. Den berømte. Den berømte kløfta. Ja, det tar jeg ikke så langt igjen. Jeg har kommet opp dit, så. Det er så jævlig varmt, vet du. Varmt, ja. Jeg hadde ikke vært for det, så det hadde vært greit. Vi starter enda til grunn. Det er billig her. Du, ja, det her kan jeg fly. Du kan klatre, så kan jeg fly. Det blir kult. Det blir veldig kult. So unreal.
пока летал, Настя далеко ушла. Ее нужно догонять. Настю нужно догонять. Она убежала. Скорость. Догоняю Настю. Догоняю Настю. Ну, сейчас зовут Клавдия Финтеза. Да, я лезу. Комеру пазу. Какая проблема? Экстрим Неста, ну. Халя полет, раз, ася. Фулет. Фулет. И кану кут фо дринг. Фулет фоби? Это хард. Пасса хард. Пасса хард. Toppen? Med det fire, med det treet der? Usikker, kanskje. Men det ikke langt igjen, altså. Ah, herlig grep! Mange grep, så lær, jenta. Ikke juks. Jeg har satt dere med vann og olje over hodet nå. Ingenting. Sprek her da, kom igjen, sprek der. Fel sko, du. Ja. Fel sko, du. Kjør den. Come on, gi meg en sprekk. Gi meg en sprekk. Den litt for tynn, den stengen her, synes jeg. Litt tynn, ja. Ja, det kan være. Litt sånn ubehagelig å holde i. Ja. Kjenner det litt, men ikke noe sånn... Det er ikke noen problem at du liksom føler at du ikke har kreft det. Nei, absolutt ikke. Hva er det sånn? Det er jo bra da. Nå er jeg jo faktisk ganske... Sprek av da. Strent da. Herregud. Jeg hadde jukset da da, men det er greit. Nei, jeg skal ikke jukse. Jeg skal ikke jukse. Jeg skal ikke jukse. Der det går, i hvert fall. Sånn at fine grep, faen, noen ganger. Siste innspurt. Du ligger igjen til 2 timer og 40 minutter. Det er bra. Det er imponerende. Godkjent. Godkjent. Loen tror jeg hadde vært sånn tykkert grep på meg nå. Ja, vanlig løper loen. Den er lettere, ja. Vi kan ta den første dagen, da. Første dagen? Ja. Første del lørdag da. Eller... Så den andre søndag. Andre hva da? Den andre løpet. Ekstrem? Ja. Du? Ja, kanskje ikke hele da. Du skal prøve det på Torshammer først, tenker jeg. Hva er det? Det er en sånn... type E-parti på toppen der, på vanlig løpet da. Så kan du bare teste deg, for å kjenne hvordan det er da. Du kan gjøre det første dagen hvis du føler det sterkt da. Så det kan være en fin sånn test for å kjenne om du, ja. Om du er der da. Gratulerer! Tid! 2 timer, 40 minutter. Ja, ja. Ok. Det er bra. In the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far. But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even Dara Folkoya. Yeah.